Når jeg skulle velge masteroppgave, så kjente jeg at det var viktig for meg å velge noe som hadde en slags nytteverdi for samfunnet. Jeg har veldig gode erfaringer med å gå her på UiA. De erfaringene man har fått herifra, det har lært mye både om det vi har hatt faglig innhold, men også vokst som person. Siden jeg gikk på videregående skole, så har jeg tenkt at det å undervise matte er noe jeg godt kan tenke meg å gjøre. Jeg vet at matematikkdidaktikken her på UiA er veldig anerkjent. Det er en utdanning med et godt rykte. Etter videregående så bestemte jeg meg for å begynne på biologi. Fullførte en bachelor og tenkte at jeg først kommer så langt, så kan jeg gå videre og en master også. Jeg synes biologi er spennende, fordi at det er veldig mange av de store spørsmålene. Og det synes jeg er spennende å holde på med. I dette studiet her så har jeg både hatt praksis, vært ute i klasserommet og lært mye om hvordan man skal undervise ved god veiledning fra lærere, men jeg har også hatt mye fokus på forskningsprosessen, hatt flere fag hvor man jobber med å skrive oppgaver og gjennomføre forskning og undersøke problemstillinger. Det har vært veldig gøy å være med i en forskningsgruppe, for da føler man at sitt eget bidrag er en del av et litt større prosjekt. I løpet av masterstudiet så har jeg skrevet masteroppgave, og der har jeg hatt en stor del som har vært forskning. Da har jeg forsket på flått. I det arbeidet så har jeg klart å påvise en relativt sjelden flåttpatogen i flått i Norge. Det er spennende å være med på. Det føles litt stort å være med på forskning som gjenger fremover. Kanskje så kan det bidra til at noen færre enn bærer da. Men da jeg jobbet på konsulatet i Kina, så merkte jeg også at jeg hadde noe å bidra med. Det jeg hadde lært var verdifullt, da det var ikke noe alle andre kunne. Jeg vet at det er mye å lære når man kommer ut i en jobb. Vi har lært å lære. Det at vi kan ikke alt når vi kommer ut i arbeidslivet, men vi har lært å tilegne oss ny kunnskap. Da. En praksis gjennom internshipet var veldig viktig for meg, og det har gjort meg både mer klar til arbeidslivet som jeg skal ut i nå, videre karriere, men også det å få oppleve et annet land på en helt annen måte enn hvis man drar på utvekslingen. Da. Denne utdanningen er veldig nært knyttet til arbeidslivet. Jeg har mange arbeidsmuligheter. De siste to årene i utdanningen min har jeg hatt flere jobber, både med voksenopplæring i videregående skole og forskjellige jobber på UiA. I fjor sommer så var jeg med på å gjennomføre forkurs for grunnskolelærerutdanninger i matematikk, og da fikk vi Norges tredje beste gjennomføringsprosent. Jeg føler meg egentlig ganske trygg på fremtiden sånn jobbmessig. Både fordi jeg har fått med praktisk kunnskap om labarbeid, og også at jeg har fått med teoretisk kunnskap som jeg kan bruke videre i en lærerutdanning. Jeg har fått en veldig bred kompetanse. Ja, det føler jeg. Jeg føler meg veldig trygg på fremtiden fordi jeg har en relevant utdanning. Det vil alltid være behov for mattelærere, og jeg har allerede nå en veldig bred erfaring. Så jeg er veldig fornøyd, og fremtiden ser lys ut. Jeg er trygg på fremtiden, og jeg tror at de erfaringene jeg har fått gjennom muligheten her på UiA har gitt meg et godt grunnlag for å få jobb nå til høsten.